Halleluja. Halleluja. La det runge. Halleluja. Halleluja. Fra ditt hjerte, bruk det himmelske språket som du har på innsida. La det komme ut av din munn, så du hører det med dine egne ører. I banan i manan i majona ja i la loja ma kojene i baloja ma jela na sogia i maloja ja ja. God kveld. Ja, jeg håper dere har det bra alle sammen. Håper at dere slapper av og dere har det bra. Ja, kjære far, bare takker og lover deg. Priser ditt hellige navn, Herre. Bare takker deg for at du midt iblant oss med din gode hellige ånd, far, og jeg ber, Herre, om nåde til å forkynne ditt ord sånn som du har behag i, Herre. Priser og lover deg, Herre, at det, ånden kommer oss til hjelp, Herre. Og jeg bare takker deg, Herre, at jeg bare skal få nåde nå til å forkynne det som jeg har i mitt hjerte, Herre.
Jeg priser deg for det. Uten deg så kan vi ingenting gjøre når det kommer til de åndelige tingene her. Vi helt avhengig av deg og din hellige ånd. Så jeg bare takker deg, Herre, for at du leder. Amen. Takk skal du ha. Ja, jeg har en overskrift over det jeg opplever at jeg skal dele I kveld. Og det hva det å være en tjener? Hva det å være en sann tjener? Og vi går rett på det som jeg liker å gjøre, rett på skriftsteder. Vi starter I 2. Krøniker 16:9. Der står det, Herrens øyne farer over hele jorden for å styrke dem som har et hjerte som helt med han. I en annen oversettelse står det for å kraftig støtte den som har et hjerte som ett med han. Halleluja, kraftfulle ord. Ønsker vi å bli styrket av Herren? Ja, det tror jeg de aller fleste av oss vil svare et umiddelbart ja på. Alle ønsker vi å bli styrket kraftig av Herren, herskarenes Herre. Men det fordres noe for at Herren, vår Gud, virkelig skal styrke oss på den måten vi lengter etter. Og det fordres faktisk at vi kobler oss på hans hjerte. Og det vil egentlig si det samme som å ha et tjenersinn. Filipperne 2:3-7. Da leser vi. Gjør ikke noe ut ifra selviske ambisjoner, eller lyst til tom ære, men enhver skal med ydmykt sinn akte de andre høyere enn seg selv. Ingen av dere må bare trakte etter det som best for dere selv, men også etter det som gagner andre. La dette sinn være I dere som også var I Kristus Jesus. Han som da han var I Guds skikkelse ikke holdt det for et tilranet gode å være lik Gud, men han uttømte seg selv, tok på seg en tjeners skikkelse og kom I menneskers skikkelse. Og egentlig så handler det her om å bli fri ifra sitt eget jeg og meg tankesett. At vi virkelig blir sanne etterfølgere av vår Herre. Og Bibelen sier at en disippel står ikke over sin mester, og en tjener står ikke over sin Herre. Det kan vi lese om I Matteus 10. Ja, ønsker du å bli kraftig styrket av mesteren selv, da må du ha et hjerte som faktisk ønsker å gjøre hans vilje. Det først da ditt hjerte bøyd innunder han, at han kan betro seg av sin dyrebare kraft. Og vi får et lett og ganglig åk over oss Herrens kraft. Lær av meg, sier Herren, for jeg mild og ydmyk av hjerte. Du vet å være en sann etterfølger av Kristus, det krever virkelig overgivelse. Og Herren, han ønsker å samarbeide med deg og meg. Han ønsker ikke at vi skal lyde han av ulyst og av tvang, men et hjerte som virkelig grepet av hans brennende kjærlighet, et hjerte
hjerte som av egen fri vilje sier her jeg Herre, her jeg frivillig tar jeg opp mitt kors hver dag. Ikke av ulyst, ikke av tvang, men jeg ønsker å lyde deg, Gud, av et frivillig hjerte, fordi at du har en sånn en brennende kjærlighet som bare setter fri. Halleluja. Det sann frihet. Det å være bøyd innunder Guds vilje. Ha et hjerte som bare frivillig tar på seg dette åket og bærer korset. Det faktisk sann frihet. I 5. Mosebok 15 der står det en veldig interessant historie. På den tiden så var det helt vanlig at man hadde slaver, altså treller. Og ikke på en slik måte som vi tenker på det med slaver. Det var datidens, du kan si, velferdssystem på mange måter. Det var Gud som hadde gjort det sånn faktisk. Det var faktisk hans ordning. Og Herren hadde bestemt at hvert 7. år skulle all gjeld ettergis, og trellen kunne gå, altså han kunne bli fri. La oss bare lese 5. Mosebok fra vers 12. Hvis din bror, en hebraisk mann eller en hebraisk kvinne blir solgt til deg og tjener deg i 6 år, da skal du la han gå og være fri i det 7. året. Når du sender han ifra deg som en fri mann, skal du ikke sende han tomhendt bort. Du skal forsyne han rikelig med gaver og vinpress fra småfeet ditt, fra treskeplassen og vinpressen din. Av det Herren din Gud har velsignet deg med, skal han gi han. Du skal huske at du selv var en slave i landet Egypt, og at Herren din Gud utfridde deg. Derfor befaler jeg deg dette i dag. Men, hvis det skjer at han sier til deg, jeg vil ikke dra ifra deg, fordi det godt for han å være hos deg, da skal du ta en syl, stikke den igjennom øret hans og inn i døren, og han skal være din slave for all tid. Med slavekvinnene skal du gjøre det samme. Han skal da være din slave til evig tid, er det en oversettelse som sier, til evig tid. Også på Jesu tid, så var det helt vanlig å ha slaver. Kristne hadde slaver. Det var helt normalt. Det var rett og slett bare en del av samfunnet, og ment til å være til hjelp. En god ordning, rett og slett. Og ut fra dette perspektivet, så er det, vi skal se på noen bibelvers som kan være litt vanskelig å forstå, men jeg tenker på Paulus. Han var jo virkelig en mann som forsto både historien sin og også samtiden han levde i. Og bare det for å få på plass det her med hvor vanlig det var å ha slaver, at det er ikke sånn som vi tenker. Når vi liksom hører ordet slave, er bare, å kjære Gud, liksom, det er lenker og bånd, og det er pisking. Nei, det var ikke sånn. Så vi bare sånn for å få det på plass. I brevet til Filemon, der kan vi lese hvor Paulus faktisk sitter fengslet for Jesu Kristi skyld. Hvor han får et besøk av en som heter Onesimus. En slave som da av en eller annen grunn hadde rømt ifra sin herre. Vi vet ikke hvorfor han hadde gjort det. Men i alle fall så hadde han blitt frelst, han blitt født på ny, og Paulus kaller seg selv for en åndelig far for denne Onesimus. I brevet til Filemon så kan vi bare lese hvor kjærlighetsfullt Paulus skriver
til Filemon om hvordan han skal ta imot denne slaven sin på nytt. Og ikke bare som en slave, sier Paulus, men som en god bror, som en bror I Herren. Og på ingen som helst måte I brevet til Filemon så var det noe som helst antydninger til at det Paulus oppfordret til noe som helst opprør. Det finnes ikke. Det ser du ikke noen steder faktisk I Nytestamentet at det blir oppfordret til at slavene skulle gjøre opprør. Nei. Ikke I det hele tatt. Et skriftsted står det at hvis man gjør bruk av, at man skal gjøre bruk av friheten, hvis man kan det. Det står det et skriftsted. Første kor 7 står det. Men ikke et sted kan du finne at det var noe som helst opprør. Det var helt, helt vanlig. Vi kan lese det. Første kor 7. Ble du kalt som slave, vær ikke opptatt av det. Altså, Bibelen snakker om dette her som noe helt hverdagslig. Det var, altså, ble du kalt som en slave, vær ikke opptatt av det. Men dersom du kan bli fri, så gi heller bruk av det. For den som ble kalt I Herren mens han en slave, likevel Herrens frie menneske. Likedan den som kalt mens han var fri, Kristi slave. Dere ble kjøpt for en høy pris. Vær derfor ikke slaver innunder mennesker. Nei, vær ikke slaver innunder mennesker. Nei, det vi ikke. Men det står faktisk her at den som kalt mens han var fri, Kristi slave. Utifra, om vi ser på disse tingene her, hvor utrolig naturlig Bibelen snakker om de tingene her, hvor vanlig det var, så kan vi godt forstå at Paulus han hadde overhovedet ingen problemer med å se på seg selv som en kristig trell. Overhovedet ikke I helt tatt. Et skriftsted som kan være litt sånn vanskelig, det kan virke litt sånn mot, at det litt motsetninger. Men I Johannes 15, 16 så står det, «Dere kaller jeg ikke lenger slaver, men dere kaller jeg venner.» Og så kommer det, «Hvis dere gjør alt det jeg sier.» Det høres ut som en veldig sånn motsetning, men det ikke det. Det ingen motsetning å være en kristig trell og være en venn av Gud. Det faktisk en og samme sak. Og du kommer ikke unna det ene for det andre, ifølge Bibelen. Lukas 6, 46 sier, «Hvorfor kaller dere meg Herre, og gjør ikke det jeg sier?» Ja, du vet, for en tjener, han gjør faktisk det hans eller hennes herre sier. Det bare det at det ordet tjener for oss, det liksom så vagt. Det blir så vagt. Og spesielt for oss som bor på denne siden av kloden, hvor vi bare skal være, altså det bare opprør alle veier. Det jo bare opprør. Jeg gjør som jeg vil, og det frihet, liksom. Nei, til og med I våre egne rekker. Å, jeg fri, jeg trenger ikke å underordne meg noe som helst, for jeg fri. Jeg fri, den hellige ånd. Nei, du fri så lenge du bøyd inn under ordet. Da du fri. Da du fri. Halleluja. Det står også det I Johannes 15 at vi holder hans bud. Og så står det for at vår glede kan være fullkommen. Vi holder hans ord og bøyer oss innunder hans vilje for at vår glede kan være fullkommen. Så disse tingene her bare frihet faktisk. Ja.
I Romerne 1:1 så sier faktisk Jesus, Paulus om seg selv at han Jesu Kristi trell, kalt til apostel, utvalg til Guds evangelium. Paulus går så langt at han sier at jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever I meg. Og hvis du ikke engang lever lenger selv, men det en annen som lever I og igjennom deg, ja, men da forstår du vel at du totalt underlagt. Totalt underlagt Guds vilje, da du en trell. Ja, da du en trell. Men det et godt sted å være. Det et veldig godt sted å være innunder den kappa der. Det ikke noe tungt åk, men det lett og det ganglig. Ja, det kan koste. Det kan koste, ja, men det fortsatt lett. Og gangle det åket der. Jeg bare lyst til å, hvis du leser I Bibelen din, så mange steder så står det, når det står tjener, så det en sånn liten sånn stjerne. Og så står det dolos. Dolos. Og det gresk, og det betyr faktisk slave. Men av en eller annen grunn så har de bare ikke valgt å oversette det som slave, men tjener. Og det greit nok det, hvis vi virkelig forstår hva en tjener Men det faktisk på gresk grunntekst så står det dolos, som betyr slave, trell. The Complete Jewish Study Bible. Der står det flere steder. Ikke alle steder der heller, men den I hvert fall mye bedre. Og der står det I Romerne 1:1, From Shaul, a slave of the Messiah, Yeshua. Halleluja. Yes. A slave of the Messiah, Yeshua. Halleluja. Åh, det null problemer å være en slave innunder Gud, altså. Halleluja. Enten så du syndens trell, eller så du trell innunder den levende Gud. Ett av to. Det ingen gråsoner. Bibelen helt tydelig. Enten du slave av synden, eller så du slave innunder Kristi kjærlighet. Amen. Ja, han har ingen problemer med å identifisere seg som en trell, Paulus. Så spør du kanskje om dette så veldig viktig. Ja, det viktig. Det faktisk veldig viktig at vi får røska opp litt. For det som jeg sa, at det så veldig mye frihet. Og vi så fri. Det mye opprør iblant oss. Det det. Vi har liksom ikke helt forstått det med underordning, dessverre, dessverre. Så det viktig. Det faktisk viktig. Det faktisk at det gir et helt klart bilde på vår stilling innenfor Gud. Du kan ikke bare være en venn. Det blir liksom for veikt, vet du. Det ikke sånn det fungerer. Nei. Det handler om offer. Offer det handler om. I 1. Peter 1, 18-19. For dere vet at det ikke var av forgjengelige ting som sølv og gull. Dere ble frikjøpt fra av det tomme livet dere arvet ifra fedrene, men med det dyrebare Kristi blod, som av et lam uten feil og mangel. Hebreerne 9:12, ikke med blod av bukk
bukker og kalver, men med sitt eget blod gikk han inn I det aller helligste en gang for alle og fant en evig forløsning. Du og jeg blodkjøpt. Vi tilhører ikke lenger oss selv. Du kjøpt, Margunn. Du kjøpt. Han har gitt sin løsepenge for deg. Han har gitt sin løsepenge for meg. Vi kjøpt inn I et rike. Blodkjøpt. Og I det rike, der det faktisk han som konge. Og der det kongens forskrifter, kall det gjerne bud, læren. Der det læren, kongens lære, som gjelder. Og en av disse forskriftene sier faktisk at du og jeg arvinger, og vi har blitt gitt rettigheter. Vel å merke innunder hans autoritet. Og innunder hans autoritet, der du fullkommen trygg. Innunder den allmektige skygge, innunder den allmektige konges vinger, der du trygg. Det kun der hvor du kan finne fullkommen kjærlighet, glede og frihet. Fullkommen kjærlighet. Det agape som fører til at denne lydigheten på innsiden blir født fram. Du bare ønsker. Du bare ønsker å gjøre hans vilje, koste hva det koste vil. Du kan på en måte si at vi treller av kjærligheten. Vi treller av kjærligheten. Ingen har så stor kjærlighet som den som gir sitt liv for sine venner. Tenk deg hva Jesus sa I Johannes 4:34. Jesus sier til dem, min mat å gjøre hans vilje som har sendt meg, og fullføre hans gjerning. Kan vi si det samme? Kan vi si det samme? Min mat å gjøre hans vilje og fullføre den gjerning han har lagt på meg og på deg. For vi faktisk kalt. Vi faktisk kalt til å gjøre en gjerning. Men da må vi ha denne innstillingen her og si det samme som Jesus. Min mat, Herre, å gjøre din vilje. Og det det eneste som gir sann tilfredsstillelse. Og å gjøre hans vilje. Først da kan vår sjel bli metta, og Herrens velbehag i og over oss. Ja, det har sin pris. Det har sin pris å være en etterfølger av Jesus og fronte sannheten, fronte det som rett I en verden som vrang. Ja, det har sin pris. Men hvis du vil at Herrens øyne skal stoppe ved deg og kraftig støtte deg, hvis du vil det, ja, da det bare en vei å gå. En vei å gå, og det å ha dette tjenersinnet. Galaterne 1:10. Det nå mennesker eller Gud jeg vil overtale, sier Paulus. Eller forsøker jeg å gjøre mennesker til laks? Hvis jeg fremdeles gjorde mennesker til laks, var jeg ikke Kristi trell.
Og det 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 handler om. Få en forståelse av vår stilling innenfor Gud, men også det at vi venner av Gud. Vi hans venner, så lenge vi gjør det han befaler oss. Da vi hans venner. Da kan vi på rettmessig måte med frimodighet si, jeg en venn av Gud. Ja, jeg en venn av Gud. Fordi at jeg underordner meg din vilje, Herre. Jeg ser min egen stilling. Halleluja. Og jeg vet at jeg en arving. Jeg vet at jeg en arving til himmelens rike. All åndelig velsignelse har Herren gitt oss. Han har gitt oss alt. Det behaget meg å gi dere rike, sier Jesus. Det behaget meg. Men du må ikke tro et sekund at det en lett vei. At det noe du bare får sånn liksom. Nei, det en vei å gå. Det en vei å gå. Og det faktisk en ære å få være en sann tjener under den høyeste Gud. Det en sann ære. Kongenes konge, herrenes herre. Han har kjøpt meg fri. Med sitt eget blod kjøpte han meg fri. Og hvorfor gjorde han det? For at jeg skulle få evig liv. Skulle ikke jeg da, denne korte tida jeg har på denne kloden, være en trell innunder hans vilje? Amen. Amen. Det det jeg hadde på hjertet mitt. Amen.